Nå er jeg på del 2. Her holder jeg på å pakke inne på å flytte til Malentøna. Og velkomna til del 2 til min YouTube, min vlogg. Og her kan du se at jeg holder på å pakke. Det er mye kjarte der. Og de her leksakene skal jeg ta med. Og jeg har pakket mine tavler som har hengt om til den på veggen. Og sen har jeg holdt på å pakke en sånn der. Men jeg skal pakke min gitar og piano og trommene som er, skal filme litt, som er der, precis så der, ja. Jeg skal ta med dem til Malentøna, og jeg elsker meg der, og ni som følger meg på Instagram kommer ni se hur har jeg det i Malentøna. Og dette her er basile. Og den skal jeg ta med til Malentøna självklart. Og min studentmøsse. Og en annen jeg hadde fra Folkrigsfestivalen. Og jeg skal ta med klokka. Såklart. Og så skal jeg ta med en tavla og min hemma studio och mina ena låtar som jag har skrivit själv. Och sen ska jag ta med de här till lastbilen eller malbilen, jag vet inte. Men det kommer ni märka det. Och sen är vi på del 2 och nu är vi på nästa del. Nästa vlogg blir det del 3. Och då ser vi nästa vlogg igen.